Nå er Breivik her, han skal stutte ikke helt uvent på folkeflokka. Så det Ola Våsk som følges nå, nå to foran Soli. Gette som i tenterne foran Ola Ås, hele feltet følger hovedsporet, Stig Soli på 3-10 og Dahl på 4. Men det Gette som drar dette feltet her nå, men vi har alle seks samlet, så Ola Ås litt problem på curbs der, men ned i dumpa der, det Gette i tett, får med seg resten av feltet nå, men det Gette som dukker opp der nå. Kommer opp her nå, Geir Tore Breivik, har begynt å få en luke bakover til Ola Ås allerede, de kommer og passer redde. Geir Tore Breivik, Ola Ås, tiende damen, Ole Kristian Aabot. Arne Timar Støvann, og så det borte en bil for oss også. Det Stig Soler, det. Gette går i Atalsborg der nå. Ola Vås fortsetter i det vanlige tiende dal. Kommer til å gå på A-plass og nå på trea nå. I Atalsborg, brei i Atalsborg der. Men har en klar ledelse ut der. Gette nå får som spørste hva som skjer lenger bak. Det gulflagsonen med den tiende dalen på trea. Det Støvann nå på en trea. Ja, på en trea. Kommer Breivik opp her. Klart for å passe en ei runde igjen nå. Geir Tore Breivik har fått luke bakover til tiende dalen nå. Så følger Snøan, Ås og Aabot. Aabot står forbi Snøan nede i svingen her over. Ja da, Agete går i klart helt over her nå. Tidedal går i autoværnet, og da det Snøan ikke holder av plasset, men så går Ås og Aabot går i alternativ. Nå gjør det å være på andre og treplass, men ingen skal gjøre noe med Agete. Agete er suverene, den har stupt ned og mått opp på der nå. Så kommer Olav Ås som holder av plassen, Aabot trea, Snøan fjerde. Opp her da, klar for målgang, og hit seg til Geir Tore Breivik. Det ingen som kan tru ut hvis ikke bilen stopper. A-plassen kommer til Ola Våsten, hvis ikke Aabot gjør et siste forsøk i svingen. Ås blir langt ut, Kristian Aabot går på innersjav, og tar A-plassen. Så får vi inn Arne Ivar Støvann, og den går inn Tinedalen, og så skal vi tøvle.